I denne filmen skal vi se på betalingsbetingelser i e-conomic. Betalingsbetingelser blir brukt når man sender faktura til sine kunder. For eksempel kan man si at de har 14 dager på å betale en faktura, og det er en betalingsfrist. I e-conomic så har man under alle innstillinger under kategorier og enheter betalingsbetingelser. Som standard får man disse 10, 14 og 30. Så har man også noe som heter angitt forfallsdato, noe som gjør at man kan selv sette inn forfallsfrist på de fakturene man sender ut. Og kontantsalg er hvis noe er solgt kontant, og man skriver ut en faktura på det, så vil den betalingsbetingelsen automatisk registrere det som kontantbetalt. Hvis vi skal lage en ny, så kan man jo klikke på opprett betalingsbetingelser. Så kan man velge blant netto og andre typer. La oss si vi velger netto her. Kaller den for 7 dager. Beskrivelse, det er jo samme. Navnet er ganske selvsigende. Og antall dager er 7. Og vi klikker lagre. Da har vi fått en betalingsbetingelse for 7 dager. Et tips hvis man skal lage flere, er at man kan kopiere eksisterende. Hvis jeg kopierer den, så kan jeg bare endre navn og antall dager. Hvis jeg skal ha noe som registrerer en automatisk betalt faktura, altså en kontanttype, så kan man kopiere den og velge endre navnet og velge den riktige motkontoen. Så dette om betalingsbetingelser i e-conomic. Hvis du lurer på noe annet om e-conomic, klikk på hjelp, og du vil komme til Ekopedia.